1981, ja, så gikk vi i, fra en Russian compound der nede til Menachem Begins kontor med demonstrasjonsplakater med oss. Og jeg husker enda hva jeg hadde med. Det var et bilde av Ida Nudel. Jeg visste ingenting om henne. Nei. Ingenting. Og hun var en av fangene der. Og Benjamin, eller Menachem Begin talte til oss da. Ja. Så på en måte så kom det inn i meg, dette her med jødene. Og så begynte vi da å forkynne, jeg og mannen min og andre med oss, om at jødene skal komme ut av Sovjetunionen, de skal komme ut av landene. Og plutselig, og vi ba jo veldig mye, så åpnet Russland seg opp på 90-tallet, og de som ville kunne komme ut. Siden har flere jøder kommet ut, og fra mange land, så på en måte så har Gud fisket ut, han sendt folk til å fiske det ut av landet. Det som skjer nå, og det vi leser her, ja, og det vi ser i nyhetene, vi kan bare se hva som står skrevet. Se, jeg sender jegere, og de skal jage dem bort fra Vjerfjell. Jeg hørte nyheter fra Israel for 2 dager siden. Ja. Det gikk på den israelske, det var den israelske etterretningen som ga ut informasjon til alle jøder over hele jorden. Og det de sier er det at de fraråder alle jøder å reise til 100 land nå. Fordi der er fare for attentat imot jøderne. Der er fare for drap, ikke sant? Og de må passe livene sine. Så derfor ikke reis til 100 forskjellige land. Og det vi har sett i denne Gaza-krigen, det er helt utrolig. Fordi plutselig har vi sett at det har blusset opp i hele verden, dette jødehatet, som man håpte og trodde skulle ligge nede etter nazistenes attacker under krigen. Men det har bare øket på. I den dimensjon som ingen av oss trodde. Så mitt hjerte, det er nå at Gud skal føre sitt folk ut fra de forskjellige landene. Ja. Og at det som snakkes om på Moses sin tid, at når de kom ut av Egypten, det blir bare småting i forhold til det som skjer i dag. For Gud kommer til, når de har ikke tatt imot, alle har ikke tatt imot dette med å ta imot fiskerne, som kommer og sier, dere må reise, for der er det trygge. Men når de ikke har gjort det, så er det nå tid for jegernes tid. Så vi lever faktisk i jegernes tid, og det har blitt åpenlyst nå i Gaza-krigen. Ja, wow, så sterkt. Ja. Men Hallis, er det viktig å be for Israel? Altså, vi må jo be hele veien for Israel nå, fordi at det vi ser er jo det at det er sånt et hat imot jødene, at det folkeslaget i hele tatt klarer å leve, det er å bo i land og ikke reise tilbake til de landene de kommer ifra, det som det er mulig da. Det er jo et mirakel i seg selv, for de lider veldig mye. Det er en stor lidelse. En ting er krigen vi hører om nå, men det er, jeg tror det er over 100 000 jøder som er fordrevne innad i landet på grunn av alle attackene. Ja. Så de har det forferdelig. De mister jobbene sine, og mister hjemmene sine, og mister mamma og pappa, ikke sant? Og akkurat det hører ikke vi om i pressen nå i hele tatt. Nei. Og årsaken, Miriam, til at ikke vi hører det i pressen, det er jo kort sagt at de norske TV-stasjonene får sine informasjoner fra Hamas-journalister. Ja, tenk på det. Ja. Det er alvorlig også. Ja. Virkelig. Så vi får ikke den informasjonen som vi skal ha i dette landet. Derfor så ser jeg nesten ikke på norsk TV nå, nyheter. Nei. Jeg ser på utenlandske. Ja. Og så holder jeg meg til de mange av de kildene som jeg har direkte fra Israel. Ja, ja. Og da får jeg jo sannheten. Ja, sant? Og da kan jo vi være med og spre det litt også, da. Ikke sant, vel? Ja, så det er veldig, veldig fint. Ja. Så vi venter en exodus fra mange land nå. Ja. Og det er veldig god plass i Israel. Jeg har reist flere ganger i Israel, så det er veldig god plass. De trenger ikke krige om land i hele tatt, fordi at det er store ubebodde områder, både i Samaria, Judea, nede i ørkene. Det er så stort at vi får, selv om det er veldig lite i forhold til alle de arabiske landene. Ja, skjønner. Ja, så de som vil leve i Israel i fred, de kan absolutt leve der. Ja, ja. Ja. Og så tenker jeg, hva skjer, vet du, Miriam? Kan de fortsette å bo der? Fordi at det har jo blitt ropt ut så mange ganger nå. Ja. Fra Israels fiende. At vi skal ta dere fra elven til havet.
vi skal rydde der ut. Og det en av slagordene til Hamas, at de skal gjøre Israel til et jødefritt land. Ja. Men så er det skriften igjen. Vi trenger ikke, vi som kristne, vi må bare be stå med Israel. Ja. Men det som står i Amos, det er helt fantastisk. Det er rett inn i situasjonen. Ja. Jeg skal plante dem i deres land, og de skal aldri mer rykkes opp fra sitt land. Det jeg har gitt dem, sier Herren Gud. Altså Amos 9:15. Ja. Gud har plantet de der, og han skal aldri tillate at de blir rykket opp. Så de folkene som sier at vi skal rydde ut jødene, ja. De har tatt feil. Ja, tatt feil. Ja. Så sterkt og så sant, Haldis. Haldis, cirka ett minutt på det. Da vil vi skal skifte tema på det minuttet. Ja. Hva sier du om Moldova? Wow. Moldova, kan jeg si, jeg har vært i mange land i Europa, 1920 land. Ja. Suverent det fattigste landet i Europa. Ja. Der er en jevn fattigdom. Ja. Vi har jo vært misjonære i Albania. Ja. Der er noen som er fattige, noen er rike. Ja. Men Moldova, der er jevnt over stort sett. Ja. Så hvis man skal støtte noe, så må man støtte Moldovas fattige. Ja. Og det er sånn en vekkelse. Jeg har jo vært der. Ja. Mannen min var sist gang nede. Ja. Og det var helt fantastisk å se hva Gud gjør der nede. Ja. Ja, Haldis. Tusen hjertelig takk for at du var med i dag. Og Gud vil signe deg videre i jobben for Guds rike. Tusen takk, Miriam. Ja. Og nå skal dere høre, han Doru kommer jo inn her snart nå, Gaudet skal snakke med han. Og dotter hans, Simone, og Philadelphia-koret skal vi høre nå. Vær så god, Simone. Velkommen tilbake til Midt på dagen. Du kan se på oss på TV Visjon Norge eller på radio over hele landet. Og det gleder oss at du er med oss i dag. Og det vi må minne med spørsmål, og det er hva heter kusine til Jomfru Marie? Og det er allerede flere som sendte svar, og det er fantastisk. Bare følg med. Og hvis du gi svaret da du kan få den boka fra Ivar Kolstad. Fantastisk bok. Kan være en gave til deg eller til noen du kjenner under jul. Og det er skrive MPD og svaret og navnet ditt. Og da vi skal hente den som skal vinne snart. Og det gleder meg nå at jeg har med meg i studio live. Jeg har med meg pastor Doro Sedei. Welcome to you in our studio here, Pastor Doro. Thank you for letting me come. It's my privilege. Yes. And how was it for you to come this time to Norway? Not difficult. I just took the plane from Chisinau to Istanbul, Turkey, and I flew straight to Oslo. Ja, det har vært spurt om hvordan det gikk med reise i dag, og han sa det gikk bra, eller i denne uke. Det gikk bra, kom gjennom Istanbul og kom her til Norge. The weather was proper because a week before, we had a snowstorm and the planes were not taking off from Kishinev. Så det var egentlig bedre denne uke, fordi en uke tidligere, det var masse snøstorm, så det egentlig bare flere fly blir avlyst. Men Pastor Doro, I want to ask you a little bit about where do you grow up? Where do you come from? How was it your childhood when you were a kid? So we can get to know you a little bit. I was spør hvordan du vokste opp, hvor du vokste opp, og hvordan har du din barndom? I'm originally from Romania, and I'm number one of nine children, family. Jeg fra Romania, og jeg egentlig har ni søsken, jeg den eldste. And my parents got saved at my age of 2 years old. So foreldre mine ble frelst når jeg var 2 år gammel. My father was an alcoholic, very aggressive, a lot of tensions and fightings in our home before. So min far var alkoholiker, så det var mye konflikter og litt intens hjemme, og var litt mer krangling, mye krangling hjemme. In that hopeless situation, I decided to find a way to follow Jesus. So i den hopelesshet situationen, da han prøvde å finne Jesus. And Romania at that time was Ceausescu and his government against Christianity. I den tiden i Romania, det var den regime som heter, med en leder som heter Ceausescu, som er veldig tøff regime, og de var egentlig imot kristendom. So they got saved and involved in an underground church.
Så de blir frelst, og de kommer i under jorda en kirke, en hemmelig kirke. So I grew up in a Christian home with a strong experience of deliverance from God. Så jeg vokste opp i et hjem som et kristen hjem, og det var egentlig mye forløsing fra demoner hjemme. My father was delivered from alcohol and smoking and just experienced a new life. Så min far, han ble løst fri fra alkoholisme og fra flere ting, og han fikk et nytt liv. So I grew up in that environment with prayer and believing and trusting God for everything. Så jeg vokste opp i et situasjon som det er mye bønn og mye, du må stole på Herren på alt. And then I went to school and communist school created a huge tension within my thinking, feelings and approach to life. Så når jeg gikk på skolen var egentlig kommunistskole, så det har vært litt mer konflikt inni mine tanker mellom hjemme, med en sterk åndelig hjemme, og på skolen det er litt mer kommunistisk skole. I knew about God from my parents, but I didn't know God personally. Så jeg har kjent om Gud fra mine foreldre, men jeg har ikke kjent Gud personlig. And now I got the teaching and I like the books, I like the education. I'm thinking on my future from the communist perspective. Men jeg gikk på skolen, jeg likte skole, jeg likte bøkene, jeg likte den kommunistiske tanker og tannelse som en kommunist. And I quit believing the God that I didn't know personally and started believing the communist lie that I was connected with. Så jeg egentlig stoppet å tro på den Gud som jeg ikke kjente personlig, min foreldre Gud, og det begynte å sette min tro i den Gud, i den kommunistiske tanke og verdens tanker inni kommunisme. At my age of 15, I got very sick with the liver. So da jeg var 15 år gammel, jeg fikk sykdom. And the communist medical system didn't give me any hope. Og det var ikke noe håp fra legene i kommunistisk system til å helbrede meg. In a hospital room, I prayed for my first time really to see God. Wow. Så i sykehuset i rom, jeg bedt det første gang fra mitt hjerte til Gud. I pray like a non-believer. God, I don't believe that you exist. Wherever, if you exist, help me. Så jeg bare bedt en bønn som er de ikke-kristne som beder. Gud, jeg vet ikke at du finnes eller ikke. Jeg vet ikke hvem du er. Men hvis du finnes, du må bare helbrede meg. If you exist and heal me, my life will belong to you. Så hvis du eksisterer og du helbreder meg, jeg skal gi deg i mitt liv. And in that moment, the hospital room was filled with God's presence. Wow. Og i det moment, da bare Guds nærvær kom og fylte rommet. I was miraculously healed. Jeg var mirakuløs helbredet. And from that experience, my life, day and night, belongs to Jesus. Fra denne dagen, livet mitt blir for Jesus dag og natt. I will never forget that moment of meeting God first time in my life. Jeg skal aldri glemme denne gangen, den første gang jeg traff Gud ansikt til ansikt. And I don't want to live without being fully committed to Jesus. Så jeg vil ikke leve lenger uten å ha den 100% følge Jesus med hele mitt hjerte. Sorry for my feelings. I cannot speak without emotions about this. It's very personal. Ja, han sier, beklager at jeg gråter, men det er en veldig personlig opplevelse. So that experience created that fully commitment. Så den erfaring, den opplevelse jeg hadde, det skapte i meg bare tillit til Gud 100%. I couldn't be a normal Christian. Jeg kunne ikke leve, jeg måtte bare gi alle mitt liv til Jesus. I knew I was sure that the communist and atheism is a lie.
Så jeg visste at alle kommunisme og ateisme er bare løgn. I knew that following Jesus is not a shame and is not a recipe for bankruptcy. Så jeg visste at å følge Jesus, det er ikke en recipe for konkurs. Det er en sannheten. Very soon I got recruited for underground Christian education and theological training. Rett etter det blir rekruttert med til å være en leder i kirke under jorda med undervisning. And years by years I grow up within my relationship with Christ and getting ready for ministry. Så år etter år jeg vokser opp i min tro med Jesus og så blir klar til å gå til tjeneste. And when the freedom came, and a revolution happened to Romania. Så når frihet kom og den revolution som skjedde i Romania. And that very day of revolution. Den dagen når det har revolution i Romania. I felt the same divine visitation like in the hospital room. Jeg bare opplevde samme guddommelige opplevelse som jeg opplevde i den sykehuset når jeg var 15 år gammel. And that personal experience with Jesus. Og det er personlig relasjon og opplevelse med Jesus. Generated my commitment to quit my professional career and give my life for full-time ministry. Og det er det som oppmuntrer meg til å bare gi opp min karriere og min jobb og bare gå 100% med Gud i tjeneste. So to make the long story short, I start preaching on streets, planting churches in villages. I Romania. In Romania. Så til å gjøre det litt kort, jeg begynte bare å gå ut på gata og preke Jesus inn i Romania i flere landsbyer. And started Bible study groups underground in Soviet Union. Og vi hadde flere bibelskoler skolegruppe under jorda i Sovjetunionen. And seeing the needs in Moldova, I decided to commit for 1 year as missionary to Moldova. That would have been my next question. How did you end up in Moldova? Se behovet i Moldova, jeg bestemte å gi et år til Moldova. So when the freedom came for Republic of Moldova. Så når det var frihet i Moldova Republic. The Romanian language became the state language in Republic of Moldova. Så Romanian språket blir den offisielle språket i Moldova. There was no Romanian speaking church in the capital of Moldova. Det var ikke romansk forsamlinger som snakket romansk i Chișinău. So I felt the call of God and the responsibility to do something for the Romanian speaking people. Jeg følte ansvaret og bare etablere noen som bruker romansk språk for kristendom inn i Moldova. So this is my short version of my story. Det er en veldig kort versjon av min historie. But when you came to Moldova, it was almost like you're going to the mission field. So you are not from Moldova. No, I'm a Romanian citizen, so I went to Moldova for 1 year. Så jeg bare spurte han at når du gikk til Moldova, det er som at du går til misjon. Så du er rumensk, ikke Moldova. Han sa, ja, jeg gikk til Moldova for misjon et år. On that time, it was 93. Was the proper time to plant churches. Det var det riktige tid til å etablere forsamlingen. The people were hungry for the word of God because of the Soviet Union system that was excluding the word of God. Folk bare veldig sultne for Guds ord, fordi i under Soviet Union det var ikke noe med Guds ord å gjøre i 70 år. Everybody was so happy if you invite them to a church. Alle var så glad til å komme hvis du inviterer dem til å komme til forsamling. And even more, they were hungry to listen to Romanian speaking preaching. Og enda mer at de var veldig sultne å høre predikanter preke på romansk. So I rented a hall in the downtown of capital city of Chișinău. Så jeg leide en lokale inn i downtown
inne i Kishinev i hovedstaden. And after one year we baptized 126 people that never believe in God. Etter et år vi døpte 126 mennesker som aldri hørte om Gud i deres liv. So seeing the hunger for God and for gospel, I extended my stay in Moldova. Så å se den hunger for Gud og for evangeliet, jeg hadde forlenget mitt liv i Moldova. So we established Philadelphia Church and then the Bible School, orphanage, Christian School and so forth, the university. Så vi etablerte flere ting, Bibelskole, Philadelphia forsamling og skole, og det begynner å vokse og vokse. Mm-hmm. Pastor Duro, it's very strong to hear that God called you, he healed you and he called you to the ministry in a neighbor country, and now from this nation you're blessing many, many people. Yes. Så jeg bare sier at Gud bare helbreder han og leder han å være en misjonær inne i en naboland, men å velsigne tusenvis av mennesker. I'm here to witness that God should be taken seriously. Jeg er her til å vitne at Gud må bli tatt på seriøs. To be a Christian is to be a committed Jesus follower. At du følger Jesus, du må følge med hele ditt hjerte. And when we seriously follow Jesus, når vi er seriøs, ta dette på alvor. He guides, provides, and helps us make a difference for his sake. Han veileder og forsørger for alt og leder oss videre. Men Pastor Duro, you are here also for this mat aksjon. So we have every year now for like the last almost 20 years. And we expect, how do you experience that you're coming every year for this? Jeg bare spør, du er her nå, Pastor Duro, fordi du, den mataksjonen vi har, hvordan du opplever dette hvert år etter år etter år? I'm so blessed and encouraged to have Pastor Jan Hanwald and Vision Norge team as partners for so many years now. Jeg er velsignet til å ha Pastor Jan Hanwald og Vision Norge i mange, mange år som partnere. And I'm so grateful to Vision Norge family. Jeg er så takknemlig for Vision Norge familie. You are so generous. I'm amazed how generous you are. Dere er så generøse. Jeg er veldig overveldet av deres generositet. I'm coming back to Norway and Vision Norge TV station like coming home. Så jeg kommer tilbake til Norge og TV Vision Norge som akkurat som kom hjem. We love one another. I know that you are our strategic partners. Vi elsker hverandre, vi er glad i hverandre, og jeg vet at dere er våre strategiske partnere. And we share the same values and vision. Og vi deler samme values og visjonen. We love God and serve people. Vi elsker Gud og vi tjener mennesker. We help the poor physically. Vi hjelper fattige i fysisk realm. And always connect the poor with Jesus. Og alltid vi kobler de fattige med Jesus. Because they have to get not only the blessing, but even the blesser. De alltid må ikke bare få velsignelse, men også de må få også den som velsignelse. So thank you for being so generous during this Christmas season. Tusen hjertelig takk at dere er veldig generøse i den juletid. And I will say that the Christmas season generosity, og også jeg må si at julegenerositet, feeds the ministry of helping the poor and making them disciples of Jesus Christ for an entire year. Hjelper oss det tjeneste og disiplinere folk med evangeliet over hele året. We are there to serve them, to follow for their needs and connect them with Jesus and his church. Vi er der til å tjene dem, til å følge deres behov og til å ha dem, lage dem som er disipler inne i forsamling. Fantastic. Our Pastor Duro will be with us tonight in the studio, so you can follow up with the studio direkte klokka 8 og i neste få dagene. Pastor Duro, we are so thankful that you are with us, and we are so thankful also to hear a little bit of the backstory that maybe sometimes we don't hear it in a normal sending, but that also testify that God can call a young kid and change his life and make him a leader in another nation.
Thank you for asking about that. It was my privilege to share. Tusen takk. Jeg bare sa til Pastor at det er, vi er så takknemlige at vi hører sin personlige vitnesbyrd, at Gud kan bare ta en ung gutt, forandre sitt liv og gjøre han som en leder for nasjonen. Og nå vi kan gå til neste sang med neste gjest, og vi følger med snart. Det var veldig, veldig sterk å høre på Pastor Duro Sedai, og du kan følge med på TV Visjon Norge i kveld, når han også kommer og deler sitt hjerte. Du hører på Midt på dagen, eller se på Midt på dagen, og det er enten på radio eller på TV, og du også går i reprise midnatt fra klokka 12 til klokka 2, og legges også på YouTube og på web-TV etter hvert om en eller to dager. Og det må vi minne dere, det er flere over, og jeg kan ikke si hvor mange, men det er flere allerede som sendte svar. Det er et veldig, veldig spesielt spørsmål, og det er: hva heter søskenbarn til Marie, mamma til Jesus? Hun har gjort en veldig viktig jobb med henne når hun var gravid. Hvis du vet svaret, jeg tror mange av oss vet svaret, du kan sende svaret til Midt på dagen, 2210, skrive MPD og svaret og navnet ditt, så vi skal plukke en vinner om en time, rundt en time fra nå. Og da du kan få den boka fra Ivar Kolstad. Det er en fantastisk bok, og det kan være julegave hvis du har hatt det boka allerede. Kan gi deg som en julegave, eller du kan også lese det under i juletid. Og det er Året Autoritet, og det er en veldig, veldig god bok. Så bare send deg SMS, så vi kan vite at du vet svaret, og vi plukker en vinner. Men nå, Miriam, du har din neste gjest. Ja, da skal jeg ta og slå på tråden her, og jeg skal ta og ringe til Arne Andersen og snakke med han om den nye boka som han har gitt ut. Den er jo rykende fersk, vet du. Så da skal vi se om Arne tar telefonen. Hallo, ja. Er det Arne Andersen? Det var meg. Flott, Arne. Da får vi prøve på nytt igjen i dag, siden det gikk litt feil med teknikken i går. Ja, kjempeflott. Ja. Du har jo gitt ut en bok som vi skal få se bilder av nå på skjermen. Så jeg bare lurer på, hvorfor skrev du denne boka her, Arne? Ja, altså, vi lever jo i en tid der det er en veldig kamp imot sannheten, da. Sannheten blir jo angrepet fra alle kanter, og men så har jeg opplevd selv at det finnes et Guds rike. Det er virkelig sant. Og derfor så heter boken med jok, så var det sant. For jeg fikk plutselig oppleve en dag som 50-åring at Gud åpnet øynene mine, og jeg forstod forskjellen på rett og galt, løgn og sannhet, lys og mørke, og så videre. Og så tenkte jeg at hvis mitt sterke vitnesbyrd kan hjelpe noen med til mer eller en over dørstokken inn i Guds rike, så skal jeg være fornøyd. Så det handler egentlig om å kjempe for sannheten. Mm. Og så har jeg da prøvd å løfte på noen steiner da, i denne boka, som på ting som jeg fant vanskelige selv å få åpenbaring på. Så det er jo viktig at du ikke går i mørket, for at profeten skal jo lyse opp veien foran oss og stien og våre røtter. Så jeg har skrevet 10 kapitler, kan du si, om ting som jeg sleit med som nyfrelst. For etter 50 år i verden så var jeg jo fullt med nok så mye søppel som måtte ut og fjernes, så jeg har blant annet skrevet litt om Darwins evolusjonsteori. Jeg har skrevet om å forstå syndefallet, tegn i tiden, det ondes problem som mange sliter med. Mange har mistet truen på grunn av det. Altså, det handler jo om hvordan kan det være så mye lidelse i verden når man har en kjærlig og allmektig Gud. Og det har jeg prøvd å skrive litt om og har fått fred for det selv. Altså, egentlig så har jeg bare lyst til å få fram budskapet at så var det sant. Ja, jeg synes det er så veldig sterk overskrift, Arne. Hva så foreldrene dine, dem fortalte det om Jesus? Ja, da, jeg hadde jo en barna, tror jeg, men jeg reiste jo på sjøen som 15-åring og havna i et ganske sånn barskt miljø da, vet du, og skulle jo prøve å være en av guttene, og det begynte tidlig å drikke alkohol, og
det var en fæle sykdom det også, for det viste seg det at jeg tålte ikke alkohol. Jeg ble rett og slett alkoholisert og var egentlig, når Gud møtte meg, så var jeg egentlig ganske desillusjonert. Jeg hadde egentlig ikke mye mer å leve for, det var så vidt det hanglet og gikk. Så jeg ble jo gammel og ødelagt lenge for tiden, men så fikk jeg et nytt liv, og det skjedde veldig brått og litt grann brutalt, for å si det sånn. For det var så sterkt når Gud endelig hanket meg inn. Og, det er jo klart at det mor og far, det ga meg jo aldri opp. De bare for min oppedrag, og, og det gikk til seier. Så det er jo et appell til de som har bøndebarn, at at jeg ikke gir opp å be for dere svar underveis. Ja, det er sant. Har du et ord til kanskje du kan dele? Et gudsord? Ja, jeg har bare lyst til å si en liten ting til, Miriam. Jeg opplever nå at, folk som ikke vanligvis går i menigheten, mange av de kjøper boker. Så jeg håper at enda flere vil gjøre det, at det kan hjelpe noen på vei. Men det er veldig oppmuntrende å se at folk utenom kirken kjøper bok og har fattet interesse. Ja, for det er egentlig en bok både for kristne og ikke-kristne. Ja, det kan du godt si. Det kan være en puff, et puff på veien for de som lengter og de som søker. Så kan det være en dytt i rett rekning. Ja, ikke sant. Det vil jeg si. Når det gjelder et gudsord, Miriam, så er jeg veldig opptatt av tiden vi lever i. Man kan ikke unngå det. Men jeg har så lyst at de skal få tilbake det gode, gamle vekkeropet i forsamlingen. For nå har vi trykt lenge nok på slumreknappen, nå må vi våkne. Og det nytter ikke å si bare at du må våkne. Du må ha noe som vekker deg. Du må ha en skikkelig larmklokke og ja. Det som alltid har hjulpet Guds menighet å bli våken, det er det gamle Maranata ropa at Herren kommer. Ja. Men å få det tilbake, budskapet om opprykkelsen, og den kommer som en tyv om natten, står det i boken. Brått og brått så har Jesus vært der og hentet inn verdiene sine, eiendommen sin. Og jeg kan ikke få sagt det nok at vi må legge fra oss det som er så opplest og vedtatt i forsamlingene. Vi må komme oss videre, og så må vi få en vekkerrope en gang til for all del. Herren kommer, for det er jo ingenting i veien for at han skal komme nå. Alt er oppfylt. Alt. Absolutt alt. Ja, det er det virkelig, Arne. Arne, du er en predikant, du så kunne holde på lenge, men jeg tror vi bare går over til, hvis du kan kort si noe om den sangen som vi skal høre, så du søng Kjære Jesus, min frelser og Herre. Ja da, det er en av mine favorittsanger, for det er jo en bønn og en bekjennelse som Åge Samuelsen har skrevet. Så det er bønn om å få leve i Guds nærvær og gå på hans veier, at han skal egentlig få ta full kontroll. Så det er en herlig sang. Ja, men så flott da. Arne, tusen takk for at du tok deg tida å være med her i dag. Gud velsigne deg og hils kona di. Takk i like måte, Miriam. Ja. Tusen takk. Ha det godt. Ha det. Det var Arne Andersen. Vet du, så flott å få snakke med han. Før vi skal høre sangen om han, så vil vi minne om konkurransen, Gaudat. Ja, konkurransen er veldig viktig, og det er flere og flere som sender her svaret. Tusen, tusen takk. Hva heter søskenbarn, eller kusine, søskenbarn på din dialekt, til Marie? Hun hjelper henne i en veldig spesiell situasjon. Ja. Og det, hvis du vet svaret, skriver MPD, like 2210, MPD, og svaret og navnet ditt, og vi skal plukke en vinneren, og den boka kan være din når du sender melding. Så du, Gaudat, du er jo en predikant, du også. Ordets autoritet er vel viktig? Fantastisk. Det er veldig viktig å lese Bibelen, og veldig viktig å forstå hva Bibelen sier, og ikke bruke Bibelen på en feil måte. Og derfor, Ivar, han gravde litt, og han bare gir oss litt mer verktøy til hvordan kan vi lese Bibelen. Så dette er en veldig viktig bok, og kan være veldig god fornytte for deg, eller kanskje for en av dine kjære som er julegave. Og hvis du ikke vinner i dag, det er ikke stresset, du kan kjøpe det også i webshop. Ja, nettopp.
opp. Ja, men det er så flott. Men da skal vi fortsette i programmet her, og vi skal høre sangen Kjære Jesus, min frelser og herre, med Arne Andersen. Og det er også Samuelsen som har skrevet sangen. Vær så god, Arne. Midt på dagen, jeg bare må minne deg at den konkurranse, eller den quiz, det er hva heter søskenbarn til Marie, moren til Jesus. Og hun var veldig viktig for henne når Marie hadde krise i sitt liv, og da de besøkte hverandre. Hvis du kjenner svaret, du skriver MPD 2210, og da du sender svaret, det er flere som kommer nå, så vi vil gjerne ha en rekord i dag. Og hvis den en vinner, får den boka med Ivar Kolstad og ordet autoritet. Og nå gleder jeg meg til å ha en som jeg har jobbet med henne lenge, og det er Inger Hanvold. Inger, godt ja. Å ha deg med oss. Ja, så hyggelig. Jeg kan svare, men ja. Jeg skal ikke si det. Jeg er til og med på Kongenes konge. Ja, så hvis du følger med Kongenes konge, da skal du se henne, men vi kan ikke si navn. Nei, men det kommer jo ikke ennå. Nei. Nei. Det kommer til 1. desember neste år. Ja, men Inger, den hele konseptet, den startet alltid, den svære tre startet med en liten frø. Ja, den gjorde det. Når den frø kom til deg? Nei, altså først, så jeg har jo laget barnetv, ja. Det vet jo du, vi har jo laget barnetv, og du kom og vi lager barnetv, så det her med, ikke sant, med julekalender, det er jo typisk norsk, å lage julekalender for barn på tv, siden av å ha godterikalender og sånn. Så, ikke sant, når jeg lagde barnetv, ikke sant, på, og sånn, så jeg jo, det er jo ikke noe for Jesus, ikke sant, så jeg hadde lyst til å gjøre noe, vi har jo lagd julekalendere her yes. også, men det er blitt mer med programleder og små ja. Innslag og sånn, og kanskje litt sånn drama, men på en helt annen måte, men så inni meg så tenkte jeg på det, på Bibelen, og så gikk jeg med det, men så hadde jeg en forslag en gang, husker jeg, veldig tidlig, og det ble bare borte. Så ble det ikke noe, men så plutselig så våkna jeg opp på fjellet, opp på Hallingskarvet var jeg, og så våkna jeg, og så var det akkurat som jeg bare kjente, bare at Herren bare sa, nå må du skrive, og det var spesielt om vismennene da. Ja. Og så selvfølgelig historien om Josef og Maria rundt fødselen, men det var vismennene som var min greie. Så jeg kom jo ned og snakket med deg om det. Og da sa du, så bra Inger, men du hør her, du må ha med deg, når du skal lage drama, så må du ha med deg noen som er ond og slem, og du må ta med Herodes. Yes. Så det er jo det vi holder på med nå faktisk, ja. Det er å spille inn Herodes, og han er slem, og han er ikke grei, og han spiller skikkelig bra, og sånn, så det er spennende. Så nå er vi inne i tredje delen av storyline, begynte jo med det i 2016, laget storyline og begynte å skrive i 2017. Mm. Så det har vært noen år, og nå har vi holdt på å spille inn i 3 år. Ja. Så nå må vi bli ferdige nesten. Men det er også, til bare for dere å forstå, det er ikke bare en halvtime program. Det er egentlig 22 minutter episoder, og det er 24 episoder. Ja. Så det blir nesten 8 timer med ren drama hver eneste minutt. Jeg tror det er faktisk over 10. Ja, det er nesten 10 timer med drama, og det er hvis du lager en film, det er folk bruker 2-3 år for bare en film, så er det 2 timer. Så det tar lang tid, fordi det er nesten 450 scener, alle historisk, og alle må bare jobbe med kostymer, med musikk, med lys, med skuespillene, over 150 skuespillene, som er visst til alle, så det er en av de største. Det er faktisk 520 scener. 520 scener, det er bare litt. Ja, men du skjønner jo, fordi de oppgraderer seg litt også, ja. Fordi det er, ikke sant, fordi man må putte inn der, så ser man der at det der mangler det noe der, så 520 scener, og vi har nå, i hvert fall nådd 320, kanskje 40, tenker jeg, så at vi ligger kanskje rundt, når vi går inn i neste år, 160. Så vi må gjøre 3 ganger så mye neste år, som vi har gjort på de siste 3 årene. Ja. Både spill inn og redigere, det er grovredigering, finredigering, og lydredigering. Ja. Også det som er bare for deg som hører på historien, vi har like 3 historielinjer som er viktige. Josef og Marie, de vise mennene og Herodes, og det blir blandet sammen. Og det som er det morsomste, det er jo at du er en av disse vise mennene, og du fikk jo spille favoritt. Ja. Altså, vismennene, det har vært den historien jeg på en måte hadde, som jeg drømte om, og det er den jeg på en måte har skrevet mest av. Ragnhild har vært inne, ikke sant? Også, vi har gjort til å begynne med så gjorde vi alle 3 litt sånn, vi har svinget litt her og der, og plutselig skrev jeg sånn, og så Ragnhild har skrevet mest, fordi hun skriver fortest og har mye mer erfaring, men vismennene, og da var det også disse her, jeg elsket de karakterene, ikke sant, og så, ikke sant, for at det skulle være en som på en måte kanskje var, de trodde han kanskje var fra India, fjernere østen, og
inn I den rollen har jo du gått så fint, og vi visste jo ikke, vi har jo hørt at du har spilt Gaudet, men jeg visste jo ikke at det, du, altså Helge og, altså, han, altså regissøren, han bare ser at du jo bare en skikkelig skuespiller, du så gøy, og du en skikkelig komiker. Ja, men det som jeg må si, altså, jeg har masse administrasjon, jobber I Vision Norge, så for meg hver gang vi skal spille, da jeg blir glad fordi jeg slipper all administrasjon, og bare kom I modus, og bare koser meg og spiller, fordi det en av min favorithobby å spille. Men det som også viktig, vi også har drømmen, og dette ikke blir bare på norsk, men vi skal ha det på engelsk, på arabisk, på farsi, vi skal nå hele verden på dette. Så vær tålmodig med oss og be for dette, fordi dette prosjektet det kan skape nysgjerrighet og tro og forståelse til mange barn over hele verden. Ja. Det vi tror på. Ja, og vi I hvert fall har det på spansk ett også, og etter engelsk, så tenker jeg spansk det ja. Som... Ja, og det, vi har ikke oversikt for mange språk vi skal ha, men vi vet at kanskje det 8 språk nå, men vi vet ikke hvor mange om 3 eller 4 år fra nå. Så vær med I dette prosjektet, fordi dette ikke bare en microwave-prosjekt, som vi kaller det på engelsk. Det en langsiktig prosjekt, men vi vet at dette skal høste mange barn skal forstå Bibelen, og familiene, foreldre, for det masse undervisning inn I det. Så det skikkelig underholdningsverdi. Ja. Fordi det kommer til å være veldig spennende. Fordi det hele tiden, fordi det 3 storyliner, og det skjer veldig mye. Mm. Og det har liksom veldig mange ingredienser. Ja. Og det fra en annen tid, og det fra Østen, og det ikke sant? Og det eksotisk. Ja. Og, ja. Men du snakket og sa at Gud vekket deg I Hallingskarve, og ga deg din frø. Mm. Men han også vekket deg igjen, ikke så lenge siden, ja. På en annen frø. Kan du fortelle oss om det? Ja, nei, da var det bare, jeg har jo hatt våkne opp til bordet, kvinnemøte først, og så har jeg hatt bønnemøter, fordi jeg opplevde mer og mer å skulle ha det, så vi har hatt det fast en gang I måneden, men så måtte jeg bare droppe alt det, ga det over til noen andre, men det ikke så lett å over... Altså, hvis ikke du bærer på samme visjon da, og den samme, så ikke det så lett kanskje også å overta det, men hun gjorde en kjempejobb og sånn, men jeg måtte bare bort fra det, og så plutselig så sitter jeg her på søndagsmøte, og så bare opplever jeg bare at Gud taler, og vi har jo leid Møllergata 28, misjonsbefalingen 28, altså hvis vi går I Matteus 28, så det gå ut I all verden. Så det et fint sted, så... Og da bare gå inn der og bare ha bønn, og altså bare våkne opp. Det på tide at Norge våkner opp. Mm. Og det jo ganske seriøst, men det faktisk seriøse tider for Norge. Absolutt. Så jeg bør ikke gå dypt inn på det nå, men så hvis du, nå hadde vi ikke på søndag, for vi måtte ha Moldova, men vi har igjen søndag, og jeg tror også kanskje neste søndag, kanskje, som de 2 siste før jul, og igjen på nyåret, så blir det bønn I Møllergata 28, Og hvis du har mulighet til å være med I nærheten, du kan komme på besøk, fordi det åpen møte. Det på TV, men det åpen møte, og vi filmer ikke alle, men du kan være med og sitte bak og be, eller hvis du vil gjerne foran. Så tilsammen vi kan gjøre en forskjell. Du kan ikke bare gå frem og be, men du kan spørre meg, og hvis du for eksempel en som synger, har et instrument, så ikke sant, du kjenner at Gud kaller på deg, så hjertelig velkommen, og det døren åpner sånn cirka 7:30, og så vi på TV, vi har faktisk bønt på TV. Ja. Så bare ta kontakt med oss hvis du føler at Gud kaller deg til å gjøre det. Men Inger, snart skal være jul. Ja, det blir godt. Det blir godt. Hva din ønske til jul? Hva mitt ønske til jul? Jo, altså, mitt ønske til jul, nei, det må bare være å ha fredelig, koselig jul, rett og slett. Det litt viktig. Nå har jeg hatt en sønn som har vært I USA 1/2 år, studert. Han kommer hjem på lørdag. Yes. Veldig hyggelig. Så det hyggelig. Men jeg tror jo egentlig så har man jo altså, det jo at man får kanskje feire fred og ro og jul. Det en urolig verden også. Altså at man blir takknemlig for å feire det. Og så selvfølgelig at det som viktig, det at vi får alle pakkene til Moldova I havn. Amen. Og så at vi, og at Visjon Norge kommer I null. I svart tall. Yes. Det ganske viktig. For det å begynne et nytt år, det tror jeg må være det.
Inger, det fantastisk. Du veldig kreativ menneske og har masse ideer, og du bare, når du brenner for ideer, du går og har en fokus, og det veldig viktig, fordi da vi gjennomfører ting. Ja. Og det fra, altså, det altså vi må huske ja. At i 2005 eller 2004, det fanns ikke kristen barnetv i Norge ja. I det hele tatt. Mm. Og du, Gud bare lagt det på ditt hjerte at du skal ha barnetv. Ja. En gang i uke, halvtime i uke, og gikk det fra halvtime i uke til halvtime hver dag, til en time hver dag. Ja. Og vi også øker dette med alle de prosjektene som kom. Og det begynte også med at Gud talte, altså for Gud talte, det var også en visjon jeg faktisk så, det var jo før vi startet Visjon Norge, da hadde vi bare radio og reise på misjon, og da var vi borte, for da filmet vi faktisk, vi hadde en liten tv-serie lokal til Oslo, og så filmet vi Rodney Howard Brown i Finland, så står jeg og priser Herren, og så har noen sagt, for jeg lagde barneradio da, det hadde jeg begynt med, og så sa Jan helt til at bare vent, du skal på TV, vet du, for han hadde jo kallet, men jeg så ikke det klart. Mm. Og så plutselig så står jeg og priser Herren, og så bare hører jeg rett og slett, akkurat som Herren bare talte, jeg ser en stor her med barn bak deg. Plutselig så kjente jeg akkurat som det var voldsomt bak meg. Mm. Og det jo klart det at... Så det jo bare å begynne å gå da. Ja. Men det jo klart ettersom tiden går, vi har jo noen, en som spiller på Kongenes konge som sier, jeg pleide å dra hjem til besteforeldrene mine og se på Kongenes konge. Oh. Nei, ikke Kongenes konge, på Jesusvikingene. Yes. Og det jo liksom barnetv som man har holdt på med i mange år, så ikke sant? Jeg mener du kom, og jeg mener så mange år vi har laget barnetv, og hurra, det jo mange ting som har kommet etter det, og så måtte jeg jo begynne å lage barnetv da. Og jeg veldig glad når du kom. Ja, det var, altså jeg jobbet med barnetv i 6-7 år sammen. Ja. Vi har gjort masse gærne ting. Jesus, vi gikk med båten, og vi hørte julekalender med bare 3 uker deadline, så det har vært veldig, veldig gøy. Men vi så at barnet har fått evangeliet. Du kom! Første jobben din var faktisk med julekalender med Per Helge og Frosken. Yes, jeg husker det veldig godt. Jeg kom som en kameramann i desember eller november og skal lage barnetv. Og jeg har aldri reist tilbake. Det er 15 år siden, i 2006. Ja. I sluttet av 2006. Jeg tenkte det. Ja. Ja, det har vært veldig fint å ha deg, Gavin. Ja. Å, det er veldig fint å ha deg. Ja, veldig bra. Inger, dere har innspilling i dag, så dere bare går opp og fortsetter å være lunchpause, så vi stjelte henne til å bare være med. Hun går tilbake og jobber videre med din innspilling. Så husk at du kan be for dette, så kan vi forandre barnet og familien i verden. Nå vi kan ha din naturfilosof med Hans Jakob Bekken, og vise oss en del naturbilder. Naturfilosofen. Det som kjennetegner en sovepose som kun er for sommeren, det er at det sømmene, da, det første du kan se på, det er sømmene. Hvis sømmene er gjennomstukket, det vil si at symaskinen har gått gjennom alle lagene med stoff, så har du samme sømmen på innersiden som på yttersiden. Altså de er sydde sammen, og da får du ikke dratt disse fra hverandre, for de er sydde sammen, da, innerstoffet og ytterstoffet. Og det jo veldig praktisk og rask måte å sy sovepose på, men det som skjer da, det at du får selvfølgelig mange hull etter symaskinnåla, som det riktig nok tråd i, men der vil det alltid være et svagt punkt for kulde å komme igjennom da. Men det jo mer enn nok til godt sommerbruk, disse relativt billige soveposene. Men skal du ha litt utvidet kalde sommerdager, og det går mot høsten, så er det klart at da må du ha, da kan du ikke ha sømmer som går igjennom, da må du ha 2 lag, kan du si. Og på denne soveposen her så ser vi at sømmene her, det ikke de samme sømmene som på innersiden. Her er det altså 2 lag med stoff, og det som skjer da er at du kan faktisk dra disse stoffene fra hverandre, de ikke sydde sammen. Og da slipper du den kullebroen med de gjennomstukkede sømmene, for da har du da 2 adskilte lag som sydd hver for seg da. Men så har vi jo, etter hvert som jeg ble mer og mer utemann, så måtte jeg kjøpe en egen vinterpose da. Og da har du denne Tyen Elite, som fortsatt regnes som en av verdens beste soveposekonstruksjoner. Jeg vet ikke om den er vel ikke i salg lenger nå, for det har kommet mange nye varianter, men da den kom, så var den satt til rundt 40 kuldegrader å tåle. Det jo veldig relativt selvsagt, men
Litt av grunnen det jo det at det ikke finnes en søm. Det finnes ikke sømmer i yttertrekket. Her har du snøring, som på de aller fleste soveposer, rundt hodet. Men du har også en ekstra snøring som tetter halsen før du snører til rundt hodet. Og da har du en veldig, veldig god avstengelse av kulla. Så den er anbefalt til vinterbruk. Men det er klart at soveposer de eldes litt med tiden. Og vi har jo sånne trekk, vet du, som vi pakker ned soveposene i. Og det som skjer da når de er hardt sammenpakka i en sånn pose, og den ligger på loftet kanskje år mellom hver gang den blir brukt, så er det klart at det da reduseres isolasjonsevnen i fibrene. Så jeg anbefaler å bruke ikke noe mindre enn en stor søppelsekk. Helst så skal den henge i romtemperatur, det er jo det aller beste. Men ikke pakk soveposen hardt når du legger den vekk for vinteren. Så får vi la det være en liten sånn friluftsliv-leksjon her, når det handler om soveposer. Og så må du selvfølgelig se an dine egne behov og gjøre dine egne valg. Ja, det var Hans Jakob Bekken, naturfilosof, og det er fantastisk å bare oppleve mer med han hver eneste gang han er på luftet. Jeg bare minner deg på konkurranse. Vi trenger rundt 30 til, så vi kan ha krysset en rekord i dag. Det er spørsmålet er veldig vanskelig. Hva heter kusine til Jomfru Marie, eller søskenbarn med Miriam-dialekt? Hva heter søsterbarn til Marie, som hun hjelper henne i vanskelig tid? Og det kan du sende svaret på MP2210, og da MPD. Og da skriver det svaret, og da kan vi plukke en kan vinne. Du får den boka fra Ivar Kolstad, og det er Ordets autoritet, så du kunne bare få dette. Og jeg ser her at folk vil ringe, folk sender melding, og vi gleder oss til å krysse. Ha en rekord i dag med de som sender oss melding. Jeg må bare ha et sett på. Fordi nå vi har en gjest som er også veldig viktig gjest med oss i TV Visjon Norge. Hører du meg? Du, Zoran Kovacevic. Hører du meg? Nei. Jeg hører deg. Jeg hører deg nå. Nå hører jeg deg. Yes. Ja, Zoran, godt å ha deg med. Takk. Takk så mye. Ja, du gjør masse ting med TV-versjon Sverige og med kroatiske programmer, men jeg har et ønske i dag å høre fra deg hvordan du ble kristen, hvordan du opplevde Jesus. Vi hadde akkurat Pastor Duro, han snakket også om sin barndom, og hvordan han traff Jesus. Jeg vil høre med deg også hvordan du traff Jesus. Jag föddes i Kroatien och i kristen familj, och i Kroatien så är det nästan 96% av alla människor är katoliker. Men jag föddes i en pingstförsamling, familj, mamma och pappa, de flyttades från varsitt håll från Kroatien i en stad som heter Osijek. Och där föddes jag och min bror 1969 och 1973. Och min pappa, han var ju involverad i kyrkan, och mamma jobbade på ett vanligt jobb. Men jag gick söndagsskola, och det var ju så att alltid har jag haft Jesus med mig. Men som ni vet, det är alltid nästan så att i tonåren och lite längre fram så lämnar man detta på grund av sport och det ena och det andra och tredje. Många gör detta, jag ser inte att alla gör det, men jag gjorde det också. Jag lämnade inte Jesus helt och hållet, men jag ville leva också mitt liv. Så jag var helig på söndagar och levde som hednig resten av dagarna. Men så jag höll på med detta fram tills jag var 30 år gammal. Det var 1999, där en kvinna från USA kom till Lilla Edet, där jag bor i Sverige, och hon hade ett möte. Där, och jag kände bara, wow, så mycket folk på en lördag kväll. Jag tänkte, vad är det som har hänt?
Så jag gick in och jag höll min lilla bebisen, min dotter. Och så fort hon såg mig, hon sa, du, kom fram, Herren vill tala med dig. Och jag bara, men jag har bebisen, jag kan inte komma. Hon sa, har du någon att hämta bebisen? Och jag sa, ja, min fru. Så säger hon, ring till henne så får hon hämta Nathalie. Och jag gjorde detta och min fru kom och hämtade henne och jag stod kvar. Och så fort hon såg att bebisen är borta från min famn så kallade hon fram mig. Och Gaudat, det var bara gudomligt. Du vet att Bibeln säger allt du gör i mörkret kommer att visas i ljuset. Oj. Och den här kvinnan, hon har aldrig träffat mig förut. Hon bara berättade om mina synder. Och det ena efter det andra och det tredje. Och min första tanke var ju så här självisk. Åh, inte de värsta syndarna, Jesus. Inte de värsta syndarna. Och hon säger så här. Det här är ju sista chansen. Det här är ju sista chansen, sista gången jag kallar dig. För det finns en kallelse på ditt liv. Och jag vill använda dig. Men du leker och leker och leker. Och nu är det sista chansen. Och jag föll på mina knän. Och jag bekände min tro. Jag sa, Herre, förlåt mig. Jag ska aldrig mer leka. Och från den dagen, det var juni månad 1999, så följer jag Jesus 100%. Och jag är så tacksam för den här möjligheten. Och jag är evigt tacksam till den här kvinnan som åkte hela vägen från USA till Sverige. Och var lydig. Hon visste inte heller varför skulle hon ha möte i Lilla Edet. Vad är det så speciellt med Lilla Edet? Hon kom ju från Kalifornien. Lilla Edet är ett sted i Sverige. En liten sted i Sverige. Ja, precis. En liten stad, by kan man säga. 14 000 personer. Och hon kommer från Kalifornien, Los Angeles, San Francisco area till den lilla platsen för att predika till någon som hon aldrig har träffats. Men Gud vet varför han gör vissa saker. Och jag är så tacksam att det blev ett möte för mig. Så du träffade Gud skickligt i 99? Ja. Ja, och det, jag kom till Norge i 99, så det, Gud gjort massa god ting i 99. Du kom till Jesus, jag kom till Norge. Men vad skedde efter det med i ditt liv? Efter det så ville jag verkligen tjäna Gud och jag känner kallelse att göra någonting. För jag var ju lovsångsledare, jag sjöng på söndagar och haft med ungdomar att göra. Men 2000 så kallade Gud mig att predika evangeliet. Så från att vara en lovsångare så började jag förbereda mina predikningar. Och jag började resa tillbaka till Balkan, till de här länderna där jag kom från. Kroatien, Serbien, Bosnien, Makedonien. Och började predika, haft team med mig från Sverige. Och det var underbart. Men det blev inte så breakthrough som man säger fram till 2014 när Herren öppnade en väg, en mäktig dörr i Afrika där jag började resa i Afrika. Och just nu så finns det 5 länder som jag har som min bas när jag åker till Afrika, och därifrån så predikar jag olika länder runt omkring mig. Jag åker till Kenya, Nairobi, och så Rwanda, det var Kigali, och Uganda, Marara, och så Zambia, Lusaka, och Sydafrika är det Durban. Och därifrån så åker man runt och predikar. Men det finns alltid en bas. Och Gud har öppnat mäktig dörr. Så när du förbereder dig, när du öppnar ditt hjärta, när du är 100% säker på att det du vill göra, så kommer Herren att öppna dörrar även för dig som tittar just nu. Och du som ser detta, så tänk inte att Gaudat är något speciellt eller jag är något speciellt. Nej, Herren har inga favoriter, men han har människor som han välkomnar och som älskar honom. Och då finns det här intimitet. När du har det så kan Herren öppna hela himlen och jorden och ge dig möjligheten att predika, sjunga, tjäna och älska människor runt omkring dig. Så Gud brukte dig på serbokroatisk till att nå till Alban eller till Balkan, och på engelsk till att nå till Afrika. Men sista 4-5 år, Gud brukte det också på svensk till att nå det svenska folket. Vad har skett? Ja. Det var också en sån där underbar, mäktig dörr. Det var Vision Sverige som hände mig. Och det som hände, det var ju när du såg en av mina program som vi gjorde.
När jag kom från Zambia så började vi bara sända några engelsktalande, svensktalande program på YouTube och Facebook. Och en av de programmen så såg du kanske och följde några program. Och så skickade du i februari 2019 skickade du en förfrågan om vi skulle kunna sända också på Vision Sverige. Och för att precis det du säger, när jag hade inga kontakter i Sverige. Jag var ingen kände mig. Jag var ju känd i gamla Jugoslavien. Jag var ju känd i de här Afrikaländer, men inte i Sverige där jag bor. Men tack vare Vision Sverige och den här dörren så kunde vi också nå till hemmen där folket är, och via tv-apparater, via mobiler och iPad och dator så kunde vi med den här plattformen Vision Sverige och nå till människor. Och idag så har vi en välfungerande kanal där vi är ödmjuka och tacksamma inför det här stora, stora, stora möjligheten som vi har att predika evangeliet om Jesus Kristus. Fantastisk, Zoran. Så från serb- och kroatisk språket till engelsk språk till svensk språket, men allt genom med alla de språket och bruka evangeliet. Visst du bara sista 10-15 sekunder nu, vad är nyckeln att du fortsätter att leva i närheten av Gud? Vad är nyckeln för succé i tjänsten för dig? Helgelse. Det är för mig helgelse, och det är ju att helga sig. För när man ber så säger, ekar alltid den helige ande. Jag är helig, var helig. Och för mig är det ju nyckeln. För att vi ska ju, det är ju så, ska du läsa Bibeln? Ja, ibland så missar du att läsa Bibeln, men du är fortfarande Herrens son eller Herrens dotter. Men just det här helgelse och slipa karaktär, tänka hela tiden på vad du säger, hur du agerar, hur du är mot andra människor. Helgelse, stanna i samma riktning som korset, följ efter Jesus, ta emot korset och bara följ efter honom. Han är helig, så vi ska också vara heliga. Wow, han är helig, så vi också ska vara helig. Zoran Kovacevic, vi är så tacksamma att du är med oss i Vision Norge-familjen, och du gör en fantastisk jobb i Vision Sverige var enaste onsdag. Det är ikväll du ska ha program, så det vi är bara glädja oss att du står med oss i familjen och bara brukar, du la Jesus bruka dig i Afrika, i tidlig Jugoslavia och också i Skandinavia. Tack så jättemycket. Var välsignade och ha det så fint. Hej då. Och det är en visdom ord som Zoran, godbror, sa det, att som du sa det, vär helig, för jag är också helig. Då, vi passar väldigt bra med den sången efterpå, det är Lojar med Vows Worship. Yes, ja. Du är med i bilden, ja. Ja. Så bra, ja. Det är väldigt bra med flera fina gäster, och det vi snart ska ha en gäst från Israel. Ja, wow. Ja, det är väldigt bra, men för vi har detta, vi har nästan rekord med folk som svarte spörsmål idag, och vi hoppar att ha 30 till, så vi kunde bara få en skicklig rekord. Ja. Och det är, vad är spörsmål? Ja, spörsmål idag, vad heter alltså syskenbarnet till Jomfru Maria, mamman till Jesus då, eller kusine då, som säger här på Östlandet. Ja. Så vet du det svaret, så send da inn til 2210. Start meldingen med MPD, og så skriver dere svaret, navn og adresse. 2210, hva heter søskenbarn eller kusine til Maria, mamma til Jesus? Skriv dette, og da du kan få denne boka fra Ivar Kolstad, som er ordets autoritet, og det er fantastisk bok, kan få den. Ikke alle kan få det, bare en skal få den, men resten kan også kjøpe den boka fra webshop. Kan ringe webshop Vision Norge og kan bestille den boka. Ja, amen. Amen. Ja. Men då är det ju snart, hon har ju fått in det israelska flagget nu, Gerda. Ja, så bra. Wow, så nydligt. Väldigt nydligt. Ja. Där vi ser att folk har börjat att svara här, skriva MPD 2210 SMS till MPD. Ja. Svara och telefon och namnet ditt, så vi kunde plocka. Vi ska plocka vinnaren om ett kvarter för nu, eller 20 minuter, så var med och var med i konkurrensen. Ja. Och då är det alltså sång, vi ska höra en israelsk sång nu då, Gaudat Joshua Aaron. Ja. Det passar bra för hur kom in. Väldigt bra. Då vi gör det på Joshua Aaron. Ja. Ja, det var alltså Joshua Aaron, vet du. Väldigt fin sång.
Da skal vi fokusere på Israel. Dere har jo fått med dere på nyheten det som skjedde 7. oktober. Så da vil jeg ønske hjertelig velkommen til Ayelet Azouri. Vær så god. Tusen takk. Ja, så fint altså at du kunne komme. Hva var, nå er du jo litt anpusten, for du kom bare full fart, så det var litt sånn kø for deg da. Ja, men hva var det som skjedde 7. oktober? Kanskje du forteller litt? Ja, da skjedde jo den største massakren etter holocaust. Ja. Vært tøff tid for jødene i diasporaen, der de opplevde veldig mye vrangforestillinger, fornektelse over at 2200 jøder er bedrept av Hamas. Ja, forferdelig. Ja. Og du har familie i Israel? Ja, det stemmer. Ja, hvordan går det nå da? Heldigvis så har jeg ikke familie som bodde i sør, Nei. Men det påvirket jo dem veldig. På veldig mange måter. Ja. Mange måtte gå inn i militæret. Ja. Hverdagen ble ikke det samme igjen etter 7. oktober. Nei, det er sant det. Det var jo forferdelig grusomt det som skjedde. Det finnes ikke ord da, hva som skjedde. Det var helt forferdelig. Men hva vil du si, fordi at det er jo ikke alle som forstår det her med Hamas. Kan ikke du si sannheten om Hamas? Hamas er det en nazistisk terrororganisasjon. Ja. Det er en organisasjon som ønsker å myrde jødene, ja. Altså rett og slett et folkemord på den jødiske befolkningen. Ja, og det er jo veldig sånn, merkelig, eller hva skal jeg si, at det er mange i verden da, som tror godt om Hamas. Men når det som skjedde 7. oktober, de filmet jo sant, og de ville vise at ja, de gledet seg over det grusomme de gjorde og sånn, og da avslørte de jo seg litt da. De gjorde det ikke i det skjulte, men de ville vise verden de grusomhetene som de gjorde. Mm. Forferdelig. Det er det de kaller en frigjøringskamp. Ja, tenk på det. Det er det fordi de mener at det er deres land, ja. Og de har retten på å gå til angrep på de jødiske befolkningen. Ja. Det er deres motgangskamp, ja. Men det er også en kamp som vi kjenner igjen for jøder som kommer fra Midtøsten, og som er etnisk renset fra den arabiske verden. Ja. Det er samme kamp, samme ideologi, og det er samme hat. Samme hat, ja. Wow. Men vokste du opp i Israel? Nei, jeg vokste opp i Norge. Du vokste opp i Norge, ja. Hvor lenge siden du har vært i Israel nå da? Det er noen år tilbake. Nå skal jeg igjen til Israel om noen uker nå. Du skal det? Ja. Så da skal jeg bare få være med familien. Ja. Gi dem en klem. Ja. Det er ikke det samme etter 7. oktober. Nei, det er ikke det, vet du. Så flott også. Er det noe annet som ligger på hjertet ditt i forhold til det med Israel, som du ønsker nå å si til dem som ser og hører på? Du kan se hit hvis du vil snakke direkte. Jeg ønsker at folk skal få vite sannheten om Hamas, om hva slags ideologi som ligger bak der. Det er en ideologi som er lik den nazistiske ideologien under 2. verdenskrig, men det er også en ideologi som er også en ideologi som har vært i generasjoner mot det jødiske folket, også når de er annenrangsborgere i den arabiske verden. Ja, så bra. Og jeg føler meg veldig ydmyk, og jeg er veldig stolt av å ha deg med her i studio. Jeg blir så rørt at jeg og blir veldig glad for å jobbe med en TV-kanal som virkelig står for Israel. Veldig rørt også. Ja, du skal vite det. At vi står virkelig med også. Med Israel og dere. Wow, det er så stort. Ja, så etterpå så skal jo du være med i et annet opptak også da. Ja. Så vi får høre mer fra deg. Veldig bra også. Ja, men tusen takk for at du var med her i dag. Takk, takk. Og Gud velsigne deg rikelig. Ja. Det var så nydelig å få snakke med Ayelet. Det var kjempenydelig å få snakke med henne også. Men da skal vi gå videre i programmet, og så kommer vi snart tilbake her, og det begynner å nærme seg trekning, vet du, så bare fortsett å være med på konkurransen i Jesu navn. Thank you that you set her free in Jesus' name. Fill her with your love, peace. Hallelujah. Peace. Peace comes.
come to. Da er vi tilbake her, og det er Moldova-aksjon akkurat nå, Gaudat. Ja, og det er så viktig. Vi har tradisjon her i Visjon Norge mange år, at i desember vi bare sørger for tusenvis av matpaket. Ja. Vi sørger for det, og da i januar vi går og distribuerer det, og det er en høytid for oss i Visjon Norge. Ja, det er det virkelig. Og vi velsigner mange, mange ja. Fattige folk, og når du har sånne fantastiske folk som Pastor Duro og Pastor ja. Victor, det er vi er så privilegiert at vi sammen med dem gjør en stor forskjell i ja. Moldova. Ja, det er sant det. Ja. Veldig bra, veldig stolt av å være med på. Og det som er også viktig, Miriam, at noen kan bare bo i Nord-Norge eller Sør-Norge og sende ja. Bare 500 kroner, ja. Og de er med i ja. Familien. Ja. Og 500 pluss 500, noen betaler 5000, noen betaler 500, men sammen vi setter alle de pengene, sender det der, og vi gjør en stor forskjell i Moldova. Ja. Tusen takk at dere står med oss, og vi gjør dette hver eneste år, og jeg tror det er mange gleder seg til jul, og gleder seg til å være med inn i Moldova. Ja, men det er så bra. Yes, og da kanskje vi bare den siste mulighet nå at vi kan snakke om konkurranse eller quiz, eller kan du kalle hva du kaller det, og det er spørsmålet i dag er hva heter søskenbarn til Marie når hun besøkte henne, og hun var i krisesituasjon, og da hun besøkte henne. Hva ja. Heter søskenbarn til Marie? Ja. Hvis du vet svaret, send det til MP7210 SMS, MPD med svaret og navnet ditt. Og vi allerede har fått mange ja, ja. Som svart. Ja, det er veldig artig også at dere er med på konkurransen. Og den som vinner får denne boka. Ja. Det, kanskje du kan si et ord om denne boka, fordi du ja, kjenner Ivar godt. Ja, veldig bra. Ja. Ordets autoritet, ja, ja det er jo, ligger jo en autoritet i ordet, men da må vi ha kjennskap til det. Og så bare lese to setninger. Derfor leser mange Bibelen på en overfladisk måte, og går glipp av den overnaturlige dybder da, og de unike skattene som er skjult i skriften altså. Og Guds ord setter oss fri i Jesu navn. Amen. Amen, og vi bare vil minne dere at det er flere måter å følge med Visjon Norge. Først, det er på TV 24/7 hele tiden, men også det er at du kan gå til webside, det er alle informasjon på visjonnorge.com, og det er du ser her artikler, informasjon, så du følger med hva som foregår i huset. Også vi har en YouTube-kanal, det er alle programmene blir lagt inn i YouTube-kanal, så på en måte du kan følge med, og vi har over 4000 subscribers der. Så det du kan se på studierekte, på alle programmene der. Men også vi har på TV Vision, og det er vår egen plattform, og det er
alle våre programmer går live, også på on demand, så du kan se på dem når det passer deg, når som helst, og hvor som helst, på mobil, på iPad, på PC. Flere også har Apple TV, så den Apple TV du kjøper det fra Elkjøp eller sånn, og da du har alle de appene, gratis appene, lastet ned på mobil. Vi prøver å være tilgjengelig på alt mulig, enten på mobil, eller på iPad, eller på PC, så du kan følge med på Visjon Norge. Ja, Miriam. Ja. Vi nærmer oss slutt, vi har bare 5 minutter. Ja, kanskje vi må ha en liten sang mens vi tar trekninger. Ja, og det er en liten sang. Siste mulighet for, for trekninger. Hva heter søskenbarn til Marie med Sender 2210 med MPD og svaret? Ja, Miriam. Ja. Nå vi har en vinner. Det har vi. Yes. Og, men skal vi si svaret først? Ja, det må vi. Ja. Svaret er, hva heter kusine til Marie? Mm. Og det heter Elisabeth. Ja. Ja. Eller på arabisk, eller på hebraisk, arabisk i hvert fall, ja. Elisabeth. Åja, oh, ja. Interessant. I Bibelen på arabisk er det Elisabeth. Ja. Ja. Flott. Ja, og da har vi en vinner. Da har vi en vinner, og det er Asbjørn ifra Åsenfjord. Gratulerer, du får den flotte boka. Yes. I posten. Her er boka, og det får de i posten, og de andre titals mennesker som sendte melding. Tusen hjertelig takk at du har vært med på quiz. Mm. Denne gangen du ikke vinner, men kanskje neste gang. Også, men hvis du vil gjerne ha boka til Ivar Kolstad, du kan også kjøpe dem på webshop. Ringe webshop og bestille boka. Fantastisk bok. Ja, julegaveforslag også. Det er julegaveforslag. Ja. Yes, absolutt. For nå går det med stormskritt mot jul. Ja, og det vi har bare 1 minutt til, og vi vil bare først, takke alle dere som har felt med. Mm. Det programmet går i prise fra midnatt til klokka 2 på, i kveld, og også den legges på web-tv og YouTube, så kan følge det med etterpå. Ja, også i kveld, folkens, så er det jo om Moldova. Det er Moldova-aksjon, og Jan Hanvold er programleder. Jan er programleder, og også Pastor Duro, og flere gjester kommer, og vi gleder oss til at vi er mange, mange over hele Norge og Sverige som er med til å sørge for at mange barn og mange familier i Moldova får julehilsen fra Jesus og fra det norske folket. Ja, det var veldig artig å stå sammen med deg i dag. I like måte, veldig bra. Det har vært flere levende gjester i studio. Det var Inger Anvold, Pastor Duro var veldig, veldig sterk. Ja. Og vi har din venninne fra Rogaland. Ja, Haldis. Yes, Haldis, også fra Israel. Ja. Og vi hadde Arne Anders, som er fantastisk. Ja. Takk for oss fra her, og Gud vil synge dere alle sammen i Jesu navn. Amen. Ja. Amen. Midt på dagen.